fighting evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. In mitt sinn, under mi hud, meg slår det inn som øverste bud. Jeg har skrevet det inn i mitt liv. Jeg har dikta det inn i min sang. Growing in the graveyard and over the hill, where the river meets the mill, the lovely girl is coming back to give her hands a hug. Sverre Krogh Sundbø, vil du ha Cecilie Eide som står ved din side til din ektefelle? Ja. Likeså spør jeg deg, Cecilie Eide, vil du ha Sverre Krogh Sundbø som står ved din side? Ja. Til din ektefelle? Ja. Vi aksepterer at jeg går på det.